helt samme. Det vil jeg gjøre det. Håret mitt er fortsatt vått, og jeg dusjet i dag tidlig. Nå skal vi gå hjem til Maren. Nå er vi hjemme hos Maren, og vi skal se hår hennes. Så er det helt oransje for at hun skal farge det. Det er blond! I dag så skal jeg... Sånn at jeg skal sove hos deg. Ja. Nå skal jeg smake denne soya-sjokolade-malken. Kald. Den var sykt god! Vi må ha det beste lyset. Æsj! Den halve siden av mykene. Ok, så nå skal vi legge toast. Og her er toastene. Jeg skal dyppe det i ketchup, så Nå har vi bestemt oss for å gå på lagunen. I my orange kjøttbolle. Time to go! Jeg skal kjøpe, kanskje forhåpentligvis, kjøpe mer sjokomelk. Så nå er det Jenny nettopp fotoshoot foran melken. Jeg tok masse bilder av henne, siden jeg er en decent photograph. Følg meg på Instagram, Maren Heimdahl. Jeg skal bli Instagram-famous. Bare vent og se. Ja! Yeah. Skal jeg beholde den? Se da, vi rakk akkurat Vivaen, for vi satt og tok bilder, så Maren bare, shit, nå rakk Vivaen. Jeg er fornøyd. Skal vi lage sushi? Akkurat nå så ligner håret mitt på en palme. Dette er sånn typisk hårfrisyr pappa kaller Loddefjordpalme. Nå er vi ferdig å lage sushi alle morgen, for det må jo alle jobbe. Nå skal vi sette oss ned og spise sushien vår, samtidig som vi har tenkt å se på skrekkfilm. God morgen, folken. Herregud, vi har stått opp tidlig da. Vi var oppe sånn at du kvart på åtte, liksom. Ja, men nå har vi lukket i sengen i snart en time. Det er galt! Nå er det mamma på å lage smoothie til meg. Etter mange timer så er vi i Oslo, eller litt utenfor Oslo da. Jeg hater om å alltid si det. I Oslo nå, og så skal vi være til søndag. 7 timer. Ja, vi brukte 7 timer bort hit. Klarte du å regne det ut? Og så tok jeg til å være med meg. Du sitter opp. Nei, jeg knøpte ikke. Og grunnen for at vi er her, er fordi jeg har familie her, og fordi det er gøy. Nå tar det sitt opp. Ikke som du merker. Men det jeg skulle si, slutt å ta bilder. Jeg bare vlogger mer nå, liksom, vi har mer å gjøre. Du må slutte å ta bilder. Unnskyld. Jeg er litt litt, jeg tar selv frem. Ok. Nå er vi på en eller annen butikk og selger ting som er skikkelig billig. Hvorfor bare ring? Jeg ser ingenting. Nå er vi på Ski Storsenter, og nå skal Aksel vlogge. Hei, det er vloggen min! Kanskje vi bruker den sammen? Nei. Hvorfor ikke? Fordi it's ugly. Vi er på jakt etter... Oi, guri maler. Vi er ikke på jakt når vi er funnet. Ok, vi har letet etter mamma og pappa. Og Henning. Pappa, har du klippet deg? Jeg har klippet meg. Våkne elektrospandert. Hehe, rolig shoutout da. Har du en travel deg grei? Theodor og Aksel tok veldig mye sånn green curry gratis. Kom igjen, vi kjører vognene. Du kan ikke jonglere. Jeg kan jonglere, det er bare jeg er ikke like god som deg. Nå skal vi hjem igjen, og så skal vi spise kake. Du skal curry inn på taket, da skal jeg ta det inn til deg. Du har mye bedre plass. Nei, men jeg må... Sverige. Og det eneste vi gjør nå er egentlig å bare gå rundt og kjøpe ting og se på ting, og jeg har ikke penger, så jeg får ikke kjøpt noe. Jeg fikk noe av mamma, men liksom. Men Theodor har masse penger, så han har kjøpt seg to par med sko. Og jeg er egentlig sykt misunnelig på han, for det ene par med sko var skikkelig kule, men de hadde ikke den farringen jeg ville ha hvis jeg skulle kjøpe like. Nå er vi ferdig på det der handlesenteret. Jeg fikk ikke filme så mye, for det var ingenting å filme. Det eneste vi gjorde var å gå rundt og se på ting, og det er ikke så veldig interessant. Det er jo det man gjør i et shoppingsenter. Ja, nå skal vi spise Subway og dra hjem igjen. Og nå er bilen åpen. Løp, Theodor! Jeg fikk 4 Mountain Dew flasker, og så fikk jeg denne genseren som står Puma på. Og så er det glidelås bare ned til her. Ja, han kjøpte seg på samme sko. Jeg kjøpte en klokke. Den der. Og så kjøpte jeg de. Og så kjøpte jeg de. De er de kuleste. Og så fant jeg også sånne Puma sko, men de hadde ikke den fargen jeg ville ha, og de hadde... Gud, så mye de skulle bruke da. De hadde ikke gutteskoene i min størrelse i svart. Så fant jeg de nettopp på internett, og da bestilte vi nettopp de par med skoene. Jeg kan sette inn bildet her. Oi, jeg vet ikke om jeg lukket rusen. Jo da, jeg gjorde det. Er det da? Hei, hallo. Du må...
Nå er vi i Oslo, og vi skal egentlig bare gå rundt, og så sikkert kjøpe ting, og se på ting, og se på butikker. Og så nå skal vi på Oslo City, og vi har allerede gått opp Karl Johan, og så spist på denne Max-burger-greiene. Så nå har jeg vært på Lush, og nå er vi oppe med Stortinget. Ja, så skal vi opp til slottet. Sitter Erna der inne nå, liksom. Var du der da vi så Erna gå av bybanen? Ja. Nå holder vi på å gå opp til slottet. Theodor har aldri sett slottet før. Jeg har sett det. Ikke real life, faktisk. Jeg har vært der veldig mange ganger. 17. mai er det et år og mye. Unnskyld, jeg glemmer. Jeg glemmer helt at du lager. Og så snart kommer mamma og brødrene mine også opp hit. Jeg vet ikke hvor de er. I går, jeg vet ikke om det var i går, så ble jeg skikkelig syk. Åh, er det et ord? Hele kroppen min var jo vondt. Jeg føler meg litt bedre, så det var derfor jeg valgte å dra inn til Oslo. Nå begynner det å bli veldig kaldt, så vi skal ta og gå til bilen. Alle butikkene stenger jo klokken 4, så det er ikke vitsig å være her. Og nå er klokken etter 4, så vi bare går. Vi har nettopp kommet tilbake hjem, men jeg tenkte jeg kunne vise hva jeg kjøpte på Lush. Det første, den her heter Rocket Science. Og det her er egentlig bare et blått romskip. Ja, og det er en badebombe. Og den andre, den der heter Aiko Robot. Det er også en badebombe. Theodor åpnet den, det er sånn dritfint i forhold til hvordan jeg åpnet den og ødler, altså. Og det her er egentlig bare en blå robot.